Ja, en liten runde ned på vikingene sitt område i dag. Her er også et eiketre. Altså, eiketre var kolossalt mye eikenøtter på dette treet, og det er grunn sjelden å se så masse nøtter på disse eiketrærene. Fantastisk. Men det var en vindfull dag i dag. Nå var det mye der skal vi inn på. Det er noe fint der nede med Hordamuseet. Jeg tenker av og til på disse vikingene, hvordan de må ha hatt det nedi her. Det er jo en fantastisk flott plass å være viking. Å ha et høvdingsete her nede. Fordi at her rundt på Fana, spesielt rundt Fana kirke og samme ned her, så var vikingene faktisk veldig godt etablerte. De hadde jo en fjord her så de kunne komme da veldig langt inn i. Og Stennaholmen der ute, den lå og sperret for innsyn, så eventuelle fiender, de måtte faktisk helt innerst i fjorden for å kunne se om det var noen annen bosetning her inne. De lå veldig godt gjemt. Og det må jo være et, eller må være, det er jo egentlig litt sånn fantastisk når du går her, og så hvis du da klarer å tenke deg tilbake, altså gode 1000 år eller der omkring, hvordan det må ha vært før alle disse bygningene. Og sånn så naturen ser ut i dag, det er jo helt annerledes. Det er jo sånn at man klarer egentlig ikke å forstå det. Man klarer ikke å fatte det. Men her har de i hvert fall holdt til. Her er jo, vi har jo flere gravhauger og gravminner her nede også. Og her nede hadde vi da et stort naust, så langskip kunne gli rett inn. Her har vi da innerste delen som heter Bjørgvika. Noen sier Bjørvika. Men jeg tror egentlig Bjørgvika er det opprinnelige navnet. Her kunne de komme med langskipene helt inn. Og så kunne de da slisse det opp her. Og her har vi jo da et lite skilt som forteller litt om historien. Men her altså står da disse, eller sto da dette langskipnaustet, hvis vi skal kalle det for det. Det er altså fra 200-300-tallet etter Kristus, og er et av de viktigste maritime kulturminnene i Norge. Ennå kan du tydelig se, står her, omriss av den svære bygningen på hele 34,5 meter. Og naustoften her, tuften, altså tomten, var utgravd av arkeologer mellom 1964 og 1972. Og det er godt kjent både nasjonalt og internasjonalt. Naustet er et av de best bevarte bygningene fra forhistorisk tid her i landet. Lange strekk med rester av veggplanter planker sto fremdeles igjen i grunnen, og tuften, tomten altså, var dessuten funnet store mengder med båtsøm, altså sånn som de sømmet sammen bordene på båten med, for noen av de tidligste klinkbyggete fartøyene i Norge. Naustet som kunne romme et krigsskip på 30 meter er vitnesbyrd om høvdingmakt og militær styrke på storgården Sten, og om sjøfart med havgående fartøy flere hundre år før vikingskipene. Sånn så det ut cirka, tenker jeg. Her har vi da bilder fra utgravingen. På denne tomten står vi i stormen her nå. Men dette var da gjort altså helt frem til 72 holdt de på med dette her. Så det der å være arkeolog, det er jo spennende og interessant, og det må jo være utrolig gøy å kunne grave ut noe sånt som dette. Spennende greier. Her står masse om mange ting, så ta
turen ned til Hordamuseet og studere disse her plansjene. Rett opp på haugen bak oss her ligger det jo en eller to vikinggraver som jeg grov ut. Og de ligger vel nesten åpen. Men her var altså et svært langskip, så her som jeg trakker og går nå har det gått og vast, altså vikinger. Så det er jo litt spennende da. Det er jo en kulturell historie, men også som jeg sa og begynte å si her at rundt Stenområdet og oppe med Fana kirke så er det jo da massevis av vikinggraver. Så viser at dette var et høvdingsete da. Så det er en fin historie. Men. Videre her nede på Hordamuseet så har vi jo da dette flotte Ambrosia-huset som ligger her oppe. Ikke det der, men det der. Og det sto jo da nede på bygrensen der, så du kan si Fana og Bergen delte seg i der med Fjøsangerveien. Der så Florvåg bruk var på oppsiden av veien der. Så ble det revet og flyttet og tatt oppe. Og så har vi da dette gamle skolehuset, som også er gammelt og tatt vare på. Og det er veldig gøyt, for det er et komplett skolehus inni der med pulter og alt. Dette skolehuset er, det er da fra Seim på Lindås og fra ca. 1870. Så det er spennende å gå her og trakke. Masse historie her i veggene. Og den gangen var ikke det bare til å løpe på vannklosettene, da var det kagedass. Og innover her så har vi jo da flere sånne vikinggreier. Det er jo en stor sånn, jeg vet ikke om det er en ringgrav, men det er i hvert fall en sånn arv etter vikingene der oppe også. Så ta turen ned her og så rusl rundt og les skiltene. Det er samme som kulturparken på Sten, så er det det samme vi har når det gjelder plasser til å gå på rekreasjon og kose seg og nyte dagen. Ta det hele med klinkende ro, ikke noe annet som nytter egentlig. Men her har vi da, så dere kan se innover her. Her har vi for eksempel en stor haug her. Og dette her er en av de første boplassene vi hadde. Dette var en husmannsplass som hørte til under Sten. Og Sten hadde jo mange sånne husmannsplasser. Det er den haugen der. Du ser alle disse gamle, fine bygningene. Her har vi da en lue som kommer fra Tøsdal i Os. Den har vært brukt til mye gøy inni her. Vi har også litt rester av tyskerne sin her gjeng her. Her står nemlig igjen en bunkers etter tyskerne. Og den er da satt. Den er da her. Dette her er da en gravhaug. Så igjen en vikinggravhaug. Fra 1100-tallet cirka. Og den er en ganske stor ringgrav. Vi kan se da steinene som går rundt her på ringen. Og her ligger han flott, ser du, med utsikt rett utover fjorden. Det var mindre vegetasjon den gangen. Men eiketrærene her, de vokser store og flotte. Og det er jo også noe fra vikingtiden. Da var det massevis av eik. Denne her gravhaugen her, den er da, kan du si, fra mellom 300 og 550, altså år etter Kristus. Den er 20 meter i tvermål og 2 meter høy. Og det er artig å gå sånn og tenke på at her har disse vikingene trakket og travet en gang. Og på denne siden så finner vi da Melkeviken, som de fleste er kjent med. Men som sagt så, tyskerne også skjønte at dette var en god plass, for det er masse sånne ting etter tyskerne rundt i hele området her. De hadde også sine utkikksposter. Det var jo om å gjøre å sikre alle inngangene på
om fiender kunne komme rekende. Men sånn er det. Det var bare en liten snutt fra her nede rundt Indre Fanafjord. Med. Her må nesten dere gå ned og rusle og se og lese skilt som står og få et inntrykk ut av hva som en gang var og hva som nå er da. Sånn er det, folkens. Ha en fin søndag.